Nå er vi i Tromsdalen, i Nordskjælveien. Og her har vi drivet med lekkasjesøk nå. Se der at det er helt tett. Det er ingenting som lager lyd. Jeg prøver å se i sted. Og det gjør vi for at det har vært flere stikkledningslekkasje her på flere av de husene som er her. Og de er to-tre plasser som har reparert nå i det siste. Og så sjekket vi her senest i går eller forleden dag at stengte sluser som leverer vann inn hit. Og den har enda føring, så det er lekkasje. Enda mer lekkasje på den ledningen. Så det vi har gjort nå i dag, det er at vi har vært og målt trøkk, sammenlignet på trøkket på de forskjellige husene. Vi har en plass vi hadde mistanke om at det har vært lekkasje. Men de hadde ikke noe dårligere trykk enn det nabohuset som har en helt ny ledning. Så derfor så har vi nå satt ut i to kommene som den der er ute her, og den innste her, så vi setter ut noe som heter hydrofoner. Det er nok en mikrofon som står og lytter rett i vannet, i vannledningen. Så da setter vi dem ut, så måler de i tre omganger på lyden de hører. Så når vi har dem ute, så setter vi det inn på PC-en, så leser vi av det som de har hørt. Så legger vi til rørdata, altså rørdimensjon, og hvor langt det er, og hvilken type rør. Og så får vi da et resultat. Så kan vi undersøke mer ut av det etterkant da. Vi får håpe at vi får et resultat her nå, så vi finner ut hvor den er.